Den neste da som skal snakke, det da Holly Anskjell fra Kreftforeningen. Og jeg veldig glad for at hun ville stille opp. Og en av grunnene til at vi gjerne ville at hun skulle delta, det at veldig mye av den offentlige debatten om videokonsultasjoner har snakket om at det så mye trivielle problemstillinger som skal snakkes om på video. Det folk som har at video bare nyttig for veldig bekymrede småbarnsforeldre, for eksempel, som ikke har en egentlig problem. Men det jo også masse andre pasientgrupper som kan ha glede av video, og som har svært ordentlige problemstillinger som de trenger å snakke om. Og en av de gruppene selvfølgelig kreftpasienter, og ikke minst også pårørende. Så derfor har vi fått Holly Anskjell fra Kreftforeningen i dag til å snakke om det aspektet. Velkommen til Holly. Tusen takk. Ja, jeg heter Holly Anskjell, og jeg spesiell rådgiver for e-helse hos Kreftforeningen. Det vi vet at i 2030 vi forventer å få 10 000 flere kreftpasienter enn vi har i dag. Og det vil utfordre oss på mange forskjellige måter. Samtidig så derfor vi nødt til å gjøre ting annerledes på en ny måte. Samtidig vet vi at det som forventning fra pasientene, fra alle oss som lever nå i en mer og mer digitalisert verden. Og helsevesen henger ganske mye etter. At det ikke går an å ta en videokonsultasjon eller e-konsultasjoner. Så Kreftforeningen har en brukerpanel. Og i den brukerpanel det består av over 2000 kreftpasienter og pårørende. Og vi stilte et spørsmål til brukerpanel i høsten, hvor vi spurte det om at hverdagen blir stadig mer digitalisert, og at vi vant til å nyttiggjøre oss av disse tjenester. Men digitalisering har ikke kommet så langt i helsetjenester. Vi spurte pasientene og pårørende på bakgrunn av deres erfaring med helsetjenesten og det å bli alvorlig syk. Kan du beskrive situasjonen hvor det kunne bli greit å ta i bruk teknologi, digitalisering? Og da har jeg lyst til å dele to tilbakemeldinger vi har fått. En som hadde sagt, jeg skulle ønske at når en time på for eksempel sykehus eller fastlege kunne tas over Skype eller lignende. Jeg bor et stykke unna sykehus og lege, og det blir en del kontroll i løpet av året, og jeg må bli mye vekk fra jobben. Ofte timer bare for å høre om ting går greit, og de spør hvordan går det, over for 10 minutter. Men jeg må bruke 3 til 4 timer på dette. Det hadde vært supert å ta det over Skype eller andre videochatter. Vi vet i Kreftforening at de fleste kreftpasienter har behov til å møte legen sin face to face. Også kontinuitet, det veldig viktig. Men i en lang behandlingsforløp, da det også behov til å spare krefter, reisevei og så videre. Og keep it simple. Rett og slett må jeg virkelig reise den lange vei, også med lav immunforsvar og fare for smitte. Kan noen, og det den faglige vurdering, det faglig ansvarlig til å ta noen av disse via video. Det også det med, som du har god erfaring med som e-konsultasjon skriftlig. Og her har jeg som innspill fra en pasient ønsker å kunne sende spørsmål til behandlende lege avdeling når jeg uroer meg, når jeg kjenner forandring i stråleområdet. Jeg opplever at fastlege kan ikke svare på spørsmål, og da hadde det vært enklere å stille spørsmål direkte til behandlende lege på sykehus. Så det som vi synes fantastisk at det nå begynner med utprøving og også stimulering til at flere fastleger tar i bruk og får erfaring og lære om det, men også kunne ønske i fremtiden at det også blir en tilbud slik at kreftpasienter og alle pasienter kan også få videokonsultasjon med de i spesialisthelsetjeneste. Ja, og det andre ting som det har vært diskusjon, og det har vært diskusjon med privat som Kry og de andre private leverandørene, at det har vært en spørsmål om overbehandling.
Men jeg kunne også ha lyst til å sette fokus på underbehandling. Og det at Kreftforeningen vet at ofte er det menn som kan komme alt for sent og si nei, det skal ikke gå over, og det tar litt tid til å få en time, og jeg må ta tid fra jobben og så videre. Men det med å ha fastlege på video, kanskje det er lettere, og som går inn stillerom på jobb, ta 2 minutter og faktisk få høre, ja, vet du hva? Du må komme inn og se meg. Men at det er litt lavere terskel til å ta kontakt og sjekke ut det nå, eller kan jeg ignorere det. Så det er en annen side i det. Men som sagt, vi synes det er veldig positivt å heie fram.